urfolk som lever på tradisjonelt vis i tropeskogen, slik de har gjort gjennom mange generasjoner, har en unik oppsamlet kunnskap om hva ulike planter kan brukes til. Det kan vi få et inntrykk av når vi slår følge med Lars Løvold, leder i Regnskogfondet, og medisinmann Antonio fra Yanomami-stammen inn i den tropiske regnskogen i Amazonas. Her inne i dette skattkammeret av biodiversitet ligger kanskje løsningen på noen av menneskehetens store sykdomsløker. Det kan være i form av nye medisiner mot antibiotikaresistente bakterier, AIDS, kreftsykdommer, eller kanskje sykdomspandemier som vil komme før eller senere og ramme mange mennesker. Den tradisjonelle medisinen mot malaria, kinin fra Kina-treet, kommer nettopp fra tropeskogen i Sør-Amerika, opprinnelig brukt av indianere mot febersykdommer. Men yanomamiene bruker et annet treslag til malaria-medisin, og det er laget rett under barken som utnyttes. Isso aqui é para malária? O que, que usa para malária? É malária bom. Assim? É. Isso é outro misturar. Tremasse skrapes over på et blad, som blir en grei medisinpakke fra tropeskogen. Assim? É. Assim? É. Yanomamiene utnytter ulike deler av et stort antall plantearter til medisinsk bruk. Den oppsamlede kunnskapen gjennom mange generasjoner kan utvilsomt gi grunnlag for nye medisiner. Denne kunnskapen er helt spesiell. Den kommer fra mennesker som lever hele sitt liv i den mest innholdsrike naturtypen på planeten. Og den finnes ikke i lærebøkene. Antonio fjerner forsiktig barken fra en bestemt liane. Den skal brukes som medisin mot diaré med kraftige magesmerter. Det blir et langt bånd som bankes grundig og knuses opp slik at det blir mykt og de virksomme kjemiske komponentene frigjøres. Og så er det bare å knyte båndet rundt livet. I løpet av en ganske liten skogstur kan Antonio peke ut en mengde planter med forskjellige bruksområder. Til mat, farger, hudpleie, flettverk, bygningsmateriale, gift til jakt og fiske, eller medisiner. Tropeskogen er både supermarked og apotek. Saften fra disse kirsebærlignende bærene brukes mot øyeinfeksjoner, mens bladene på den samme busken tørkes og knuses til et pulver som gnis på kroppen mot forkjølelse og influensa. Tradisjonelt kommer medisiner først og fremst fra planteriket, men insekter og andre småkryp inneholder også en mengde kompliserte og virksomme kjemiske forbindelser. Yanomamiene bruker maur som et middel mot en spesiell leggsmerte, som de mener skyldes fiendtlig magi. Maurenes bitt fjerner både smerten og den magiske årsaken, forteller Antonio. For yanomamiene er det ikke noen prinsipiell forskjell på å drepe virkningen av fiendtlig magi og en sykdom som malaria. En stor fare i tropeskogen er slangebitt, og da gjelder det å vite hvor medisinen vokser. En kobra, eh? En picada? Picada. Er tutt under. Er kobra, tutt under. Tutt under. Tutt under. Tutt under.
Tørkede, oppknuste blader fra denne planten brukes til å gni inn og massere hele kroppen etter slangebitt, forklarer Antonio. På turer ut i tropeskogen kan det være nyttig å kunne slokke tørsten på en trygg måte, med rent vann. Her snakker han om vann. Det er ikke mye vann å se. Vann i naturen kan ofte være farlig å drikke, men Antonio har løsningen. Denne lianen, som kalles nettopp vannlianen, inneholder rent, friskt og bakteriefritt vann. Helt trygt å drikke. Det er bra.